Det var en stund når jeg så folk avetterte med et vekkelsesmøte, så tenkte jeg, det vet de jo ingenting om, om det blir et vekkelsesmøte. For da tenkte jeg helst at vekkelsesmøte, det er når syndere gir seg over til Gud. Nei, det er ikke vekkelse. Det er en frukt ut av vekkelse. Men vekkelse, det er når de som har sovnet, vågner opp. For da skjer det automatisk noe. Når du vågner og ser situasjonen, så skjer det en reaksjon. Ikke sant?